Jeg driver gard på Oma i Time, og dette er en gard som har vært i familien i 250 år. En typisk dag her på garden, den begynner jo sånn i 7-tida. Det er så fantastisk med robot, det er at du trenger ikke alltid være 7 av, det kan du være 9 av, det kan du være 5. Det er helt fantastisk. På denne roboten så er det en touchscreen som du kan ta med deg på nettbrett eller telefon. Og det betyr at du er veldig fleksibel på hvor du står plassert når du styrer roboten. Og for meg så det var spesielt nyttig når det er at jeg skal hente nye dyr som aldri var inne der, som kanskje er noe nervøse og litt redde av seg. Da kan jeg stå og styre grinnene i roboten. Jeg kan passe på at den kuen som inne kommer seg ut før jeg åpner bakgrunnen og tar inn neste ku. Og når da den neste kuen er slik nervøs som kanskje aldri var inne før, så er det en teknikk vi bruker som heter distraksjon. Og det virker sånn at jeg står på motsatt side av robotarmen med min touch-telefon og styrer roboten. Samtidig som jeg dulter borte i kviger eller kuna og distraherer den sånn at du konsentrerer seg om meg og ikke det som skjer på motsatt side. Det var veldig nyttig. Det nye kameraet, det er helt fantastisk. Det er uhyre sjelden at det ikke finner frem, og er veldig raskt og presis. Og når kameraet fungerer så godt, så arbeider jeg også armen på roboten fortere og sikrere, og dyret ble roligere. Her er det også vasking av kameraet med såpe. Det gjør at vi rører nesten aldri kamera. Det er uhyre sjelden at vi vasker av kamera manuelt. Det som er veldig bra med roboten også, det er jo det at den er enkel for andre til å lære seg opp på. Skjer det problem, så er det enkelt å sitte i en telefon eller nå som på det nye med et nettbrett og fikse ting som er feil. Så vi er veldig godt fornøyd med teknologien.